I det her bryllupet det I ferd med å skje noe helt fantastisk. Den lille jenta I hvit kjole som dere ser I bildet nå datteren til brudeparet og skal være blomsterpike I foreldrenes bryllup. Den 4 år gamle jenta plaget av spina bifida, en utviklingsforstyrrelse I ryggen som gjør at hun så langt I livet ikke har kunnet brukt sine egne bein som fremkomstmiddel. Men 4-åringen tenkte at når foreldrene skulle smise I hymnens lenka, var det en optimal anledning til å forbaus. Ved hjelp av en liten rullator tok hun sine første steg I livet til stor jubel fra de fremmøtte.